der fra O'Brien. Men hvor er Andy Carroll da? Altså her har han 10 sekunder å komme seg inn i feltet. Han skal ikke stå i returrom, han skal være foran og hakke. Det er en kjempesjans for en kontering og 2-0 rett før pause. Hva gjør Carroll? Nei, er jeg ute på ferietur, eller hva gjør jeg for noe? Altså han går etter, og igjen så spiller West Ham seg flott fram og havner i innleggsposisjon uten at Andy Carroll er i boksen. Ser han, er ikke i bildet engang! Altså, han må komme seg inn foran mål! Ikke rart han ikke skårer mål. Hæ? Nei, jeg er helt enig. Get him his tablets. An easy tablets. He's gonna lose his voice. Ja, men sånn dreier vi på Liverpool også. Ja, jeg husker det her. Altså, han er perfekt i oppspillsfasen. Men han må klare etter han å vinne duellen, så komme seg inn foran mål. Husker du også hva han gjorde i... Ja, men... I... Ser du noe teatralsk i bevegelsen der, Morten? Nei, glem det, jeg er helt enig med Petter. Altså, han drar ballen vekk fra keeper og blir felt. Altså, folk snakker om han sleper det bakeste beinet bak seg for å få straffe. Altså, slutt med sånn våseprat, da. Prøv å løpe alt du har alene med keeper, da. Prøv å tenke på da at du skal slepe det bakeste beinet bak deg for å få straffespark, eller? Han skal runde keeper og banke ballen i mål og bli feid ned. Straffespark, rett kort, ferdig snakka, god kveld. Ta snappe litt luft, Langley. Du har rundet 40, Morten. Du må ta vare på hjertet. Nei, de svimmelende ører sånt. Altså. Se her, runde keeper, måka ned en keeper som er alt for sent ute. Filming, glem da! Altså, på grunn av at jeg satt hjemme sammen med familiemedier som overhovedet ikke var interessert i fotball, og så på den kampen hvor han ikke ble byttet hjemme på. De ble forbanna, mutteren ble forbanna! Hæ? Og så derfor satt og så på den kampen, du dreit i alt da. Ja, men så sitter lederen 3-0, så blir Per Mathias Høgmo så høy på seg selv da. Ja. At liksom, nei, du skal være... Altså. Selvfølgelig skulle han inn der! Ja, ja, ja. Altså, det er bare å legge dødt! Ja, ja, ja. Glem da.